Velkommen til Karmøy kommune informerer. Samfunnet det åpner gradvis opp, og stadig mer går tilbake til normalen. I dagens sending så skal vi få høre hvordan det står til med gjenåpninger innen kultur og idrett. Vi skal også en tur til Skudenes havn, og vi skal få høre mer om bærekraftsmål og mulighetsstudier som vil prege samfunnet vårt i årene som kommer. Velkommen til deg, kultursjef Jon Arve Veding. Takk. Du har jo ledet et område som virkelig har fått kjenne på pandemien. Dette gjelder jo både kultur og idrett. Først til kulturtilbudet. Hva kan du si om gjenåpningen her? Ja, heldigvis kan vi begynne å gå på ulike ting. Og biblioteket er jo åpent nå i ordinære åpningstider og mer åpent, så det har vi. Vi hadde litt sånn klikk og hent versjoner der også før. Kinoen har startet opp sitt tilbud. Vi er i ferd med å åpne opp på fritidsklubber for barn og unge. Det er jo ikke restriksjoner i antall lover inne. Og offentlig bading har vi startet opp igjen med. Men klart det er også det som er viktig å vite, det er at man kanskje kjøper billetterne på forhånd nå enn det en gjorde tidligere. Sånn som i Karmøyhallen så er det færre en slipper inn, og det er litt restriksjoner. Men vi er i ferd med å åpne opp, og det synes vi er godt. Og idretten den er hardt rammet, og mange unge voksne har stått uten tilbud. Kan du si litt mer om hva som skjer akkurat når det gjelder idrett? Ja, for barn og unge under 20 år så åpnes det opp nå mer og mer. Det er ca. 200 egne idrettsgrener i Norge, og hver enkelt av dem har jo sin egen smittevernveileder som de må følge. Men de idrettene for barn og unge under 20 er nå mer og mer at de kommer tilbake til normalen. Da. Men det er begrensninger at det er 20 stykker om gangen når det er innendørs. Når det gjelder voksne over 20, så er det begrensninger på 10. Og der er det heller ikke det at det er kontaktidretter. Altså, kontakt er ikke bare kampsport, men det er jo fotball og håndball også er kontaktidretter. Så der er det fremdeles begrensninger. Mm. Og studier viser jo at idretten har mistet mange av medlemmene sine som følger pandemien. Hva er tilbakemeldingene fra idrettsmiljøet i Karmøy kommune? Det er litt forskjellig, det er det. Når det gjelder det med antall medlemmer, så i det de meldte inn når de søkte om tilskudd, så vi at det ikke var så stor nedgang. Men det jeg frykter er at det kanskje det vises neste gang, altså nå når det har vært over lengre tid. Og det en ser spesielt, det er kanskje de voksne over 20 år som da ikke har kunnet dreve sin aktivitet på, ja, siden mars i 2020. Og det er veldig lenge siden, så der frykter vi at det kan komme et frafall. Det er det, men vi håper jo at det ikke er det så mye på barn og unge nå, når en er ferdig med å kunne åpne opp igjen. Mm. Og mange av oss gleder oss jo til å bli underholdt igjen og til å delta og være aktiviserte. Hva tid tror du at kultur- og idrettstilbudene er tilbake, sånn som vi kjente de før pandemien? Hadde jeg hatt svar på det, så hadde det vært så enkelt. Og det er jo det som har vært utfordringen, for vi har liksom begynt å starte opp, og så må vi ta det ned igjen, og det er vanskelig å boke artister og sånne ting. Sånn som nå, så er det jo veldig mye, det er jo begrenset hvor mange du har lov å ha inne i et lokale og utendørs. Så jeg synes det er vanskelig å si det, og da har vi en gjenåpningsplan som regjeringen har foreslått, og det var liksom med 3 ukers mellomrom der. Men jeg frykter helt sånn som det var før koronaen, så må vi i alle fall på andre siden av sommeren, frykter jeg, på helt normale tilstander. Det er det. Takk til deg, Gunnar. Jo, selv takk. Vi er på gjenåpning, og 1. mai da er det søknadsfrist til kulturskolen. Der skjer det mye lærerikt og gøy. Har du lyst til å lære å spille et instrument? Fiolin, kontrabass, piano, trompet? Har du lyst til å synge? Kanskje heller tenker deg å danse, hiphop, jazz, moderne, klassisk. Eller har du heller lyst til å spille teater?
få ha på deg masse flotte kostymer og stå på en scene i fullt lys? Jeg har vel gått i ca. 4 år, tror jeg. Jeg synes det er veldig kjekt å skuespille, egentlig. Og så er det jo kjekt å møte folk, og så er det jo kjekt å framføre ting også. Så det er jo det jeg synes er veldig kjekt. Du er sent ute! Ja da, ja da. Så hopp på, det kan ikke bli enda senere. Jeg har gått på teater i nesten 2 år. Jeg har lært å bli litt tryggere og snakke høyt framfor folk. Jeg synes det er veldig kjekt å framføre ting, og så på en måte overdrive veldig med alt du vil, på en måte. Kunne du tenke deg å tegne, eller male, trykke, bruke farger og få ditt eget bilde på veggen i et galleri? Henge i trapes, balansere på en ball eller drive med Diablo og lære deg å jonglere. Til dere som lurer på om dere skal begynne, bare begynn, for det er knallkjekt. Flotte bilder her fra Kulturskolen, så nå er det bare å søke seg inn. Og forventninger, det har vi jo til både nye bygg og prosjekter i Karmøy kommune. For få dager siden så ble anbudspapirene for det nye omsorgssenteret i Skudenes havn lagt ut. Og Solheimstunet, som ligger like ved, det er også lagt ut på anbud. Planlagt byggestart for nytt sykehjem i Skudenes havn er i september, og bygget skal stå klart rett før jul neste år. Her som vi står på tomten nå, skal det komme et moderne, effektivt bo- og behandlingssenter. Og det skal stå ferdig i desember 2022. Her skal det bygges 32 sykehjemsplasser og 8 heldøgns omsorgsboliger. Når vi står på tomten her og ser nå, så ser du rundt deg, så ser du liksom alt dette som skjer i området. Det vil skape mye liv for de eldre når de er på bo- og behandlingsheimen her. Du har skolen, du har alderspensjonatet som ligger på en måte vegg i vegg med det nye bo- og behandlingssenteret. I tillegg så er det jo rett ved siden av sentrum, så det er veldig mye liv. De 32 sykehjemsplassene vil jo på en måte bli fordelt på 2 etasjer og på 4 avdelinger, 8 per avdeling. Vi har satt av 157 millioner i investeringsbudsjettet for å løse dette prosjektet. Sånn som status er nå, så har vi 2 konsepter som vi på en måte har bestemt oss for, men vi ser på muligheten til å kombinere dem for å få den mest optimale løsningen. Og så er vi ferdige med detaljprosjekteringen til våren, så må vi ut på en konkurranse. Og på ettersommeren 2021 så går vi i gang å bygge, og desember 2022 så skal bygget være ferdigstilt. Ja, det som er veldig spennende, det er jo det at vi har jo en attrumsløsning. Det vil jo si at du får en hage inn i bygget, hvor beboerne kan gå fritt rundt omkring, uten alt for mye begrensninger, mer enn å bygge selv. I tillegg så legger vi opp til en vandreløype i hver etasje på bygget. Det er jo spesielt for pasienter som er kanskje demente og har litt spesielle behov. Det er bare å glede seg over det som skjer i Skudenes havn. Nå føres det i penn en egen samfunndelsplan som vil få betydning for både meg og deg, og hvordan kommunen vår vil utvikle seg i fremtiden. Planen, den gir bokstavlig talt muligheter. Velkommen til deg, Vigleik Vinje. Du er leder for by- og samfunnsutvikling her i Karmøy kommune. Takk for det. Og du arbeider jo med planer for fremtidens Karmøy kommune. Tidligere så har du invitert både innbyggere og politikere til å delta i dette arbeidet, og hvor langt er dette kommet nå? Nå hadde vi nettopp oppe en politisk sak i formannskapet, og på bakgrunn av all denne medvirkningen som har vært og den kunnskapsinnhenting som har gjort i denne perioden, så ble det fremme en sak hvor politikerne har prioritert 7 hovedmål som skal utgjøre hovedretningen for arbeidet med kommuneplan samfunnsdel.
Så sånn sett så har vi kommet et godt stykke på vei. Når du driver med overordnet planlegging og ikke minst arbeid med samfunnsdelen, så er det enormt viktig at det blir en plan som har et bredt eierskap og en god politisk forankring, for dette er et politisk styringsdokument, som selvfølgelig også administrasjonen skal følge opp. Men det er så utrolig viktig at den eies og er utformet i et godt samspill med politikerne og innbyggerne og administrasjonen, sånn at nå har vi kommet et stykke videre. Nå har en fra de 17 hovedmålene, 169 delmålene, så har en nå kokt det ned til vi skal prioritere 7 hovedinnsatsområder. Og sånn sett så er vi kommet et godt stykke på vei. Og det er mange bærekraftsmål som du er inne på. Hvilke av de er det som blir viktigere enn de andre nå for kommunen vår? Ja, i går var det sånn at politikerne bestemte seg for å prioritere 7 hovedmål som skal utgjøre innretningen av kommuneplanens samfunnsdel. Og det er målene som ble prioritert opp fra de 17 målene. Det var altså god helse og god utdanning. Det var likestilling mellom kjønnene. Og så var det anstendig arbeid og økonomisk vekst. Bærekraftige byer og samfunn. Og så tok en også, hadde et sånt miljømål som er en samstilling av både å stoppe klimaendringene og livet på land og livet på havet. Så da ble det stoppe klimaendringene og øke biologisk mangfold. Og til slutt så er det helt klart at hele denne innretningen på FNs bærekraftsmål handler om at vi må samarbeide for å nå målene. Derfor var det også helt naturlig at den hadde med bærekraftsmål 17, som er samarbeid for å nå målene. Så hvordan vil Karmøybyen få merke at vi får et nytt planverk, og hva signatur håper du at det blir satt på dette planet? Det som er helt klart, det er at en sånn type verktøy som dette, som kommuneplanens samfunnsdel er, den skal bidra til at kommunen i enda større grad får en tydelig retning for all den innsatsen den holder på med. Dette er det felles dokumentet som nå peker en helt klar retning av at Karmøy skal utvikle seg i en enda mer bærekraftig retning. Og det kommer til å få implikasjoner fra alt fra hvordan vi planlegger byene våre og stedene våre, hvordan vi leverer tjenester. Sånn at vi er jo en stor samleorganisasjon som i sum skal være med å bidra til å svare opp disse målene. Og det kan være helt garantert, det kommer Karmøybyen til å merke. Fordi kommunen er en svær organisasjon med et stort budsjett, så det betyr noe hvordan vi innretter arbeidet vårt. Og nå har vi fått et helt klart politisk oppdrag, en ønske å gå i en mer bærekraftig retning for å møte både de behovene vi har i dag, men også med tanke på hvordan fremtidige generasjoner skal kunne leve sine liv. Mm. Og som et grunnlag i denne planen så er det jo publisert mulighetsstudier for 3 av byene våre, og disse ligger da ute på nettsidene til Karmøy kommune, og det er mye spennende å se og lese her om hvordan byene kan utvikle seg. Hva er det realistisk å få til dette her? Vet du hva? Jeg tror det er realistisk å få til dette her. Jeg har vært veldig opptatt av å si at det er ikke noe en-til-en-forhold mellom det som ligger i mulighetsstudien og det som kommer til å bli realisert. Men det skal tjene til inspirasjon, og det skal peke ut en retning. Og det er mange forutsetninger som skal til for at vi skal kunne bevege oss mot dette fremtidsbildet. En ting er at vi må få til et godt samarbeid mellom offentlig og privat. Det er aldri en kommune alene som utvikler en by. Så vi må være med å stimulere til økt privat investeringsvilje, sånn at vi gjør det godt og bra å drive næring i byene våre. Og så må vi passe på at skal vi få til disse pulserende, attraktive stedene, så må folk rett og slett bo, handle og jobbe mer sentrumsnært. Og det er ikke noe som kommer fra i dag til i morgen. Dette er et langsiktig prosjekt. Så jeg tenker med en langsiktig politikk, med en klar ambisjon og en felles vilje om hvor vi skal hen, så er det ingen tvil om at det er masse av det som ligger i disse studiene som vil være mulig å få til. Takk for deg, Vigleik. Selv takk.